som ikke har meldt seg på til nå, så er ikke løpet kjørt. Det er fortsatt muligheter. Og vi har, i forbindelse med den vanskelige situasjonen med korona og alt som har vært, så vet jeg mange har holdt igjen litt. Nå ser vi at vi kan gjennomføre det her helt innenfor smittevernreglene. Vi skal jo på rundtur, da har vi mindre grupper, vi har faste sitteplasser, avklart med hotellet. Og vi har også gjort det sånn, skulle du melde deg på og, det ikke, og du ikke får deltatt, så har vi ordnet sånn hele opplegget blir filmet online, og du kan sitte hjemme og se det på en trygg måte. Det kan være også for deg som ikke får deltatt å melde deg online, det er også mulig å gjøre det. Men for dere som kommer fysisk, da kan du møte kollegaer og endelig blir vi gjennomført nå. Vi er kjempespennende foredragsholdere, og vi har mange spennende nyheter vi ønsker å introdusere. Vi tror det kommer til å bli et veldig bra seminar. Vårt mål er at det skal bli din beste investering for året. Og med tanke på den usikkerheten som har vært, så har vi normalt sett hatt et early bird-tilbud, at man får 10% på seminaravgiften fra start. Men i forbindelse med den litt spesielle situasjonen har vært, så har vi latt det gå helt nå fram til 16. Så nå har du helga å melde deg på, altså noen dager igjen, så håper vi ser deg på seminar. Vi satser på at det blir din beste investering for året. Vi ses! Det gjør vi. Ha det!